60 by cash. Ok, nå må vi være litt mer forsiktig, for nå er det ikke... Den er større, og den er flating i stedet. Den er større, og det betyr at den er mer verdifull. Se her! Hæ? Den kunne få med, da. Det er spørsmålet. Den er liksom på den her før, da. Og så ikke får det jord, kanskje bare... Vent! Skuffanes! Den var skuffanes! Det er en pakke med en pakke. Det er ikke... Fuck US! Den satte faktisk fast. Gøy, du har gjett! Satt den fast! Hvorfor klarer du den der? Hvorfor står den fast? Du spidde den! Det er flink. Hei. Det er jo fucking ingen der. Ok, flink. Ok. Ta bort den spaten etter det. Jeg synes den SQL var så jævlig fin. Den skal jeg ta bort på. Oi. Nå er jeg på noen skoden. Noen skoden er jævlig. Det her er det. Åh, dæven! Det er for graffiti! Åh, sjø. Limited. Edit. Her! Har vi noe fett gul? Det lukter elefantene. Kan du slutt? Oi, kul. Og det er forskjellige... Jeg gir litt, i hvert fall. Så skulle du planer ut av det. Åh, hva er det her for noe? Se på det kartet! Men det er en spoiler. Nå vet du hva som skjer i spillet. Nei, det er mer enn... Det er en plakat, jeg. Det er to plakater. Åh, dæven! Den var fin! Den har jeg ikke sett engang. Den vet jeg ikke om. Den var fin. Men den her vet jeg om. Det er jo sånn... Hva er det her det er for noe? Er det reklame? Jo, hold den her. Hva er det for noe? Hva er det for noe? Oi, den var svær, oi. Nei, hva faen? Hæ? Hva faen er det? Oh, yeah! Der er noe klart her. Sånn her. Du kan dra opp det. Nyrstig.